Bård, jeg har et spørsmål til her. Synes du jeg er en gilf? Når blodtrykket ditt er bra. Ja. Hva er det? Jeg kan forklare det under mine øyne. Da fikk jo jeg en kjempeoverraskelse for at Bård synes at jeg er veldig gild, for det er jeg veldig takknemlig for. Jeg aner ikke hva det er for noe. Men det var flott, det. Kjempefint. Det er supergild, føler jeg meg.